Jellyfish. Nej, nej, nej. Oh. Har jeg forget? Nei, jeg vasket kaninballen, for det var en sømme snegle der. Jeg barsket det snegle opp i vannet hans. Så jeg måtte bare... Ja, annerledes. Ok, så nå skal jeg ta på meg skoene og gå ned, og så kanskje ta litt ut. Så hvis de som har sett kaninene, de vet hvordan de ser ut, men de som ikke har gjort det, så ser jeg nå. Og dette en liten snakkevideo om en ny serie jeg tenkte å lage. Jeg tenkte å lage en ny serie som heter Kaninsøndag. At jeg legger ut videoer av kaninene hver søndag. Så det er en ny serie som jeg tenkte å starte med i dag. Jeg ser litt grann, fordi de er så korte, så jeg gidder ikke at de skal mistes. Ja. Oi, nå er det bak her også. Sånn. Bare, søren er ikke lang nok. Den er ikke lang nok. Eller jo. Den var bare på hver side. Ok, ja, jeg knyter helt vanlig. Jeg prøver på en sånn annen fan til natten. Ja. Så til sist, dette her skal være en ny serie på kanalen. Jeg kommer til å legge noen ut sånne vanlige videoer. For eksempel bare en vanlig vlogg eller spillvideo eller noe. Men ja. Så vi skal gå ned til kaninet. Kanskje ta det ut, og så skal vi litt oppdatering da. En. Ja, så nå har jeg fått meg Yeezysa. Ja. Nå, verdens sko. Ok, ja. Litt oppdatering. Vi har rivet taket der. Vi har taket her. Vi har rivet taket. Oi, lys der. Vi har rivet taket, og så skal jeg sette på nytt. Så, ja, det ser veldig bra ut. Så kaninen skal være der. Det er det de pleier å være. Og det bæsjer veldig mye. Sorry for det. Og, ja. Så jeg bare setter disse her opp. Oi, jeg kan ikke se noe da. Let's go do da. Jeg setter dere her. Kameraet mitt døde, så jeg må bruke... Oi, jeg kan bruke plassokken der. Så, jeg må filme med telefonen. Åh, så er det bare å lade den her nå. Åh, seriøst. Ok, sånn. Så er det litt mer. Feil lader, sånn. Og sånn. Sånn, nå lader den. Nå bruker jeg telefonsvaret. Men det jeg skal si er at, ja, da får dere i hvert fall se litt hva jeg gjør der. Og nå skal jeg få det ut, for jeg skal få en buret. Ok, det får være der nede. Se at jeg ordner skål da. Ok, så nå, eller dere får ikke si skål akkurat, men... Og der er kaninmaten. Åh, det er lenge siden jeg lukta den maten der, altså. For jeg har ikke lukta den maten på 2 år. De er cirka så høye. Sånn. Og hvorfor? Jeg sa dette her i sted, tror jeg. Hvorfor jeg gjør dette? Hvorfor jeg bytter det opp enda litt igjen? Pluss, det var en snegle opp i maten. Og det vil ikke jeg at de skal få sånn slim eller sånn oppi. Jeg gidder ikke at de skal ha det. Men nå skal jeg bare sånn sitte der ned her, fordi det trenger det. Veldig godt. Så søtter jeg ned der. Popsokken er så veldig bra, for den bruker faktisk. Ok, nå sitter jeg sånn her. Hallo? Hallo? Jeg hører ikke noe. Nå ser det veldig fint ut. Så hvis de bæsler og pisser, whatever they do, så har de... Ja, de pisset sånn i går. Så ja.
Okej, så nu ska jag bara ta och gå ner den vår fina lilla trapp som byggde fjol eller för fjol. Och då ska jag sen gå ner där för när pappa byggde en trapp. Så ja, let's go. Och där ska jag nästan. Ja, i vart fall. Hej. Hej. Okej, det är väldigt fint väder idag. Oj, jag var oj. Och jag är lite frusen på telefonen, men där är kaninen. Ja, är det glasen? Ja, och hej karamell. Jag måste lära dem att dricka från sån där flaska där för de dricker från skål. Så jag måste lära dem att dricka från flaska. Ja, hej, det kan inte ut. Det måste ha mat. Vad syns jag att det kan se? Att det kan se det. Och nej, det är inte dyrplagen, hvis jag håller dem och tar lite vatten och så. Pass upp. Nej, pass upp. Ja, pass upp. Ja, det lukter mat. Bara få dem ut. Där är den dumme snejen. Hej, ja, hej karamell. Och ja, snöjs du? Ja, du nöjs, kloke. Ja, karamell, kloke. Här. Här är maten. Maten är där. Kom igen. Maten är där. Vad är det? Nej, du ska inte ut där, nej. Här är det som går ut. Nej, här. Här är det mat? Nej, där. Vilka är det hos mig? Karamell, hej! Ja, hej. Det är den dumme snöjen. Ja, du kan komma. Ja, kom då. Jag är lite rädd, inte rädd, men lite sketcha på det här. Jag kommer. Det är mat där. Ja. Nå, är det gott? Ny mat? Ja, se. Så då visst jag syns att det är lite kedlig, sån kedlig vinkel. Nu ska jag sitta bättre Mikael där, men sån här, vet inte. Ja, ska jag sitta ner då? Du, när jag lockar så kommer han. Ja, Bäste. Ja, kom här då. Jag kommer då. Jag vet inte ut. Jag kommer då. Jag kommer. Jag kommer, Loke. Jag kommer. Kanske sätta lite mer mat och sånt. Helt höj. Helt jag gjort. Men sätta lite mer våtfod. Ja, så nu ska jag bara ta en lite. Litt oppe, for da kan vi komme ut. Og karamell er den der som har rampet seg. Det kan jeg være ærlig på. Det er sånn sant. Ja, skal du komme ut? Ja, å ja, du kommer ut! Hei! Ja, hei! Ja, hei! Ikke gå inn der! Nei, ikke der! Der er sneglen. Jag ska visa dig när han går lite fram då. Ja, hej, ja, det går bra. Ja, det går bra. Okej, så detta här är Loke. Jag vet inte om dere ser meg, fordi jeg holder en litt rar posisjon. Men dette er søte lille Loke. Karamellen er der du spiser. Ja, det går bra. Jeg tar opp en og en eller noe sånt. Jeg vet ikke. Eller så tar jeg et dik opp. Ja, skal du ned igjen? Ned til broren din? Ja. Ah, ja. Nei, du, skal du inn? Jeg vil du inn. Ja, der. Der, ja. Nei, du, pass på rumpa di. Pass opp rumpa di. Ok, jeg treffer det ikke. Og hvis dere sier at dette er dyreplageri, det er ikke det. Åh. Men hvis alle sammen sier på videoen, hvis dere går ned i kommentarfeltene på noen av videoene, der jeg har dyr med, så sier dere, det er dyreplageri! Det er ikke det! Og hvis dere sier at det er dyreplageri, da vet ikke jeg hva dyreplageri er, altså. Dyreplageri er at du for eksempel kaster dyret, slår dyret eller noe. Men dyreplageri, det er ikke det. Kaninen er vant med å bli holdt sånn. Det er sånn de skal bli holdt. Oh my god! I hvert fall, det er litt, oi,
Da tar jeg litt del av søden. Jeg kan bare la det der være der. Ja. I hvert fall dette er litt info og sånn. Med ny serien. Kaninsøndag. Eller kaninlørdag. Kaninsøndag. Og hva er det dere har gjort i sommerferien? Og hva skal dere? Det er jo sommerferien nå. For alle sambrød. Hva for det? Få ta skoene her. Ok, sånn. Jeg får. Så dette her var dagen. Utgang ned hvis dere ikke har gjort det allerede, så snart. Ha det bra.